Etter at jeg har klippt videoen inne i de ulike elementene jeg vil ha, kan jeg nå gå inn og flytte rundt og gjøre andre endringer. Jeg synes at overgangene mellom klippene blir veldig brå, og ønsker derfor å endre hvordan klippene har sine overganger. Det gjør jeg under punktet animasjoner. Hvis jeg velger å ha musepekeren over en av de, får jeg en forhåndsvisning av hvordan den overgangen vil se ut. Disse overgangene gjelder for det klippet som er markert når jeg velger det. Hvis jeg vil se flere overganger, kan jeg trykke på markøren ned til høyre for overganger. Her kan jeg finne mange ulike overganger. Hvis jeg da velger denne, så kan jeg trykke på bruk på alle, så vil alle klipp få den samme overgangen. Da skal vi se videoen hvordan det er blitt så langt.